God morgen og velkommen til dette webinaret i regi av Watchcom, som skal handle om hvordan man kan etterleve NSMs grunnprinsipper for IKT-sikkerhet, og hvordan du da kan bruke disse prinsippene og aktivitetene til å oppdage hendelser og sårbarheter. Vi tre stykker fra Watchcom her i dag. Det Fredrik, Terje og meg selv. Jeg heter Thomas Bichler og jobber som selger i Watchcom. Jeg har fått æren av å starte dette showet med å kjøre en liten innledning til hva NSMs grunnprinsippet for IKT-sikkerhet egentlig er. Men først, hvordan står det egentlig til der ute i Norge? NSR, Næringslivets sikkerhetsråd, har en undersøkelse som heter Mørketallsundersøkelsen. Og den gir oss et innblikk i hvordan det står til der ute, hvilke trusler og hvilke angrep norske virksomheter blir utsatt for. Dessverre så blir ikke trusselbildet noe lettere lesing fremover, og i den senere tid så har vi sett ganske store og alvorlige angrep på norske virksomheter. Dette har ført til driftsstans, tap av data, og ikke minst, og kanskje enda mer alvorlig, lekkasje av sensitive opplysninger og virksomhetskritiske data. Så vi trenger å gå systematisk til verks for å håndtere disse stadig økende og mer alvorlige truslene. Og da er det godt å ha et rammeverk å lene seg på, derav NSMs grunnprinsipper. NSMs grunnprinsipper for IKT-sikkerhet et sett med prinsipper og tiltak for å beskytte informasjonssystemer mot uautorisert tilgang, skade eller misbruk. Og disse prinsippene tar utgangspunkt i flere internasjonalt anerkjente rammeverk, som forenklet og tilpasset til det norske samfunnet og norske virksomheter. Den relevant, eller prinsippene relevante for alle norske virksomheter, uansett størrelse, og består i utgangspunktet av fire grunnprinsipper med totalt 137 anbefalte tiltak fordelt på de fire grunnprinsippene. Hovedprinsipp nummer én, identifisere og kartlegge, går ut på å skape og forvalte en oversikt over virksomheten ved å kartlegge styringsstrukturer, ledelsesprioriteringer, leveranser, enheter, programvare og brukere og tilganger. Hovedprinsipp nummer to, beskytte og opprettholde, går i utgangspunktet på å etablere og ivareta en forsvarlig sikring av IKT-systemer over tid og ved endringer. Og dette gjøres ved å sikre anskaffelses- og utviklingsprosesser, etablere og beskytte en sikker IKT-arkitektur, etablere og ivareta en sikker konfigurasjon, kontrollere og beskytte data og dataflyt, og ikke minst ha kontroll på identiteter og tilganger. Beskytte e-post og nettlesere. Og sikkerhet i endringshåndtering. Hovedprinsipp nummer tre går på å oppdage og fjerne kjente sårbarheter og trusler og etablere sikkerhetsovervåkning. Og det jo hovedsak dette punkt nummer tre som dette webinaret skal handle om når jeg ferdig med denne oppsummeringen. Hovedprinsipp nummer tre går på å oppdage og fjerne kjente sårbarheter og trusler, implementere sikkerhetsovervåkning av IKT-systemet, teste rutiner for deteksjon og beredskap, og gjennomføre jevnlige inntrengningstester som utsidetester, innsidetester, red team-øvelser og ikke minst applikasjonstesting. Prinsipp nummer fire, håndtere og gjenopprette, gå på å oppdage, kontrollere og minimere skaden ved en sikkerhetshendelse. Dette gjøres ved å implementere tiltak som å forberede virksomheten på håndtering av hendelser,
vurdere og klassifisere hendelser, kontrollere og håndtere hendelser, og evaluere og lære av hendelser. Så da har dere fått en kjapp gjennomgang av NSMs grunnprinsipper for IKT-sikkerhet. Da er det egentlig bare å gi ordet videre til Terje og Fredrik, som skal snakke om grunnprinsipp nummer tre, oppdage. Ja, ypperlig. Da er det jeg som skal få frem presentasjonen her. Skal vi se. Skal vi se, funker det nå? Ja, ja. Ypperlig. Ok, takk skal du ha, Thomas, for en veldig bra introduksjon. Så skal vi litt videre her, og da er det som Thomas nevnte, at det er søyle nummer tre, oppdage, som er hovedfokuset for dagens sesjon. Denne kategorien som nevnt fokuserer da på det å oppdage og fjerne og håndtere kjente eller liksom starte håndteringsbiten av kjente trusler. Dette er et veldig viktig ledd I å forsvare seg mot angrep og det å øke en virksomhets motstandsdyktighet. Om man ikke har liksom, noen mulighet for å oppdage pågående angrep eller altså avvik I normalsituasjonen, utenom det liksom å komme på jobb om morgenen og skru på maskinene, og så står det du blitt kryptert, så stiller man rett og slett mye dårligere enn om man har det. Nå er også denne med denne oppdaget og disse punktene denne kategorien inneholder blitt svært aktuelle siste tiden, ettersom det har rett og slett skjedd ganske mye på sikkerhet fra egentlig vi satt oss ned og begynte å planlegge det å ha webinar. Da smalt jo inn Log4j, og etter det så har det jo vært en lang rekke hendelser, spesielt mot Norge. Ikke nødvendigvis med den Log4j-sårbarheten, men med virksomheter som blitt angrepet. Og det understreker viktigheten av å jobbe med dette her, rett og slett. Så vi skal ta for oss hver av disse underkategoriene til en oppdagesøylen. Hvor den første er det, oppdag og fjern kjente sårbarheter og trusler. Og dette, denne delen dreier seg hovedsakelig om det når man da snakker om kjente sårbarheter og trusler, og dette er da ting man vet om fra før, og påse at systemene sine ikke har disse feilene. Fordi alle feil, eller alle produkter har feil og sårbarheter. Noen av de er kjent allerede, og andre kommer til å bli kjent i fremtiden. Og dette skjer ofte gjennom enten at de blir oppdaget, og det er en sånn såkalt nulldagssårbarhet, hvor den Log4j er et veldig godt eksempel på denne. Mens hvis man nå snakker om den sårbarheten nå i dag, så er den jo kjent, og den har vært kjent snart en cirka en måneds tid. Og det bør nå være greit å påse at man ikke har denne feilen. Andre måter sårbarheter dukker opp på er at leverandøren for eksempel selv har funnet ut oppdatere systemene sine, og så vil en angreper gå og lese oppdateringsnotatene for et produkt, hvor det da står om at det har vært sikkerhetsoppdateringer, vi har gjort noen utbedringer, og så kan man gå tilbake igjen, prøve å reversere, skjønne hva som har skjedd, for så å finne feilene. Så dette gjør rett og slett om at hvis man ikke er liksom jobbe med det å oppdatere og liksom, viktige systemer, så kan man ha
feil som man har visst om for lenge siden I disse systemene. Og det dette, dette punktet går ut på, det å finne disse feilene. For det faktisk sånn at, at kjente sårbarheter, det utgjør en stor trussel. Man skulle tro liksom at, at når de var funnet, så har man liksom fått kontroll på det. Ok, da liksom det, det verste unnagjort, men, men slik det ikke. Det veldig mange som har kjente sårbarheter i nettverkene og systemene sine, og, og det mange som, som blir angrepet via dette. Dette en veldig vanlig angrepsvektor. Det enkelt å bruke slike sårbarheter til å, å automatisk spre seg gjennom tjenester, sky, lokalt nettverk. Dette kommer an på hvor sårbarhetene befinner seg, men, men dette her ofte enkle ting å utnytte og svært effektive for en angreper hvis slike feil her som dette til stede. Det også sånn at hvis man har mange av disse feilene her, så det lett at man blir utsatt for sånn jeg kan kalle det opportunistiske angrep da, hvor, hvor angripere skanner, søker gjennom internett etter, etter feil. Altså man kan bruke helt liksom åpne tjenester som Shodan og lignende for å gjøre et sånn her kartlegging og finne systemer som har kjente feil for så angripe de og så kanskje etterpå finne ut at oi, men dette her var jo et interessant mål. Her legger vi på mer krutt nå i ettertid. Det en ikke en uvanlig fremgangsmåte. Så litt her fra et eksempel fra nyere tid. Nå snakk om A-media her, hvor de ble utsatt for alvorlig dataangrep i romhjulen. Det har sikkert de aller fleste her fått med seg. Hvor det også var nevnt at en kjent feil kalt Print Nightmare var blitt brukt I dette angrepet. Nå sitter ikke jeg på noe voldsomt ekstra informasjon og vet ikke til hvilken grad dette var, men her det da en kjent sårbarhet som var en del av et angrep. Hvor denne her funnet tidligere år, har en fått et CVE-nummer, og selv om den kanskje ikke I alle tilfeller den letteste å utbedre, så vet man I hvert fall godt om denne sårbarheten på forhånd. Så litt anbefalinger når man tenker på denne kategorien, og for dere som her å høre på. Kort og godt, svært viktig å avdekke de sårbarhetene man har. Har man mange kjente sårbarheter, så løper man stor risiko. Man bør absolutt få kontroll på de og utbedre de systemene sine som har kjente alvorlige feil. En måte å finne dette på her å gjennomføre automatiske skanninger. De bør kjøre jevnlig, og de bør gjøre seg både interne og eksterne systemer. Her det en lang rekke av verktøy og leverandører man kan bruke, og det viktig å finne et verktøy som passer etter dine forhold, de systemene du har, og kan integreres I din arbeids, liksom både arbeidshverdag, men også med de andre systemene man har. Etterpå det så bør man få på plass kompetanse, enten om man selv eller andre I virksomheten trener og lærer seg opp, eller om man leier inn og får hjelp til å konfigurere opp disse verktøyene, til å kjøre riktig, minimere støy, ikke gjøre for stor last, men også treffe de rette systemene med de rette scan-profilene, slik at man får redusert falske positiver og får optimale resultater. Videre så må man påse at man får en ryddig rapport. Sikkert de aller fleste av dere som her og hører på har kanskje mottatt en rapport fra et sånt automatisk sårbarhetsscans-verktøy. Ikke uvanlig at de på flere tusen sider og bare med masse informasjon, og man drukner helt I arbeidet. Så her må man passe på at
de riktige infoen kommer fram I rapporten. Det typisk tall som kan synliggjøre og støtte sikkerhetsarbeidet, samt hjelpe med å prioritere. Det jo både å liksom få ut de mest alvorlige feilene, og få data på trender over tid, som gjør at det kan støtte opp under det man jobber med. Dette kan også da brukes som grunnlag for, for å liksom si at ja, nei, vi jobber jevnlig og kontinuerlig med sårbarhetshåndtering, og denne rapporten kan her vise at vi har en lav mean time, for eksempel da, på utbedring av sårbarheter. Videre til slutt så må man også ha en plan for hva man skal gjøre om en sånn automatisk scanner avdekker et alvorlig eller et kritisk funn I en scan, så bør man ha en oppfølgingsplan for hvordan det bør jobbes med. Videre så det også litt andre tiltak mot kjente sårbarheter. Man kan benytte liksom, altså tekniske løsninger. Da det typisk sånn signaturbaserte, sånn som kjenner igjen ting man har sett fra før. Tradisjonell antivirus, antiskadevare, IDS, IPS, andre ting. Og andre typer som ja, kjenner igjen det kjente angrep. Viktig bit her at dette bør, slike verktøy bør være sentralisert og viktig at det logges. Og dette da viktig for at man kan bruke det I de neste fasene som vi kommer til, som handler om sikkerhetsovervåking. Til slutt her også, så det viktig å holde verktøyene oppdatert, gjelder også dette med sårbarhetsscanningsverktøyene, at ikke bare at de liksom up-to-date med siste versjon, men det at de får input og nye signaturer og nye regler for å finne sårbarheter. For eksempel det verktøy vi bruker, da var det snakk om både bare ja, altså timer etter han var kjent med den Log4j-sårbarheten, så begynte det å dukke opp regler i det automatiske scanner-verktøyet vårt, slik at vi kan kunne begynne å avdekke sårbare systemer. For det er viktig, og I hvert fall når det kommer så store hendelser som Log4j, at man er på, og man finner feilene fort og får utbedret det. Yes. Videre, punkt 3.2. Etabler sikkerhetsovervåking. Dette et punkt som kanskje høres ganske greit ut når det bare sånn, ja, etabler det. Men dette kan I mange tilfeller vise seg å være ganske komplisert og vanskelig, og det nok grunnen til at NSM har satt det som et helt eget punkt, ett av fire punkter i den oppdagekategorien. Ja, og når man snakker da om sikkerhetsovervåking, så det da det å overvåke IKT-systemer og oppdage hendelser og forsøk på angrep og avvik fra normalhverdagen, rett og slett. Det som gjøres at data samles inn fra systemer, de blir analysert, og dette skaper da et grunnlag for å si om det pågår eller har skjedd en hendelse. Denne dataen kan da brukes videre I å forstå, analysere og håndtere hendelsen. Grunnen til at det er viktig å jobbe målrettet og godt I denne etablerfasen her, det at vi ser når vi hjelper kunder flere ganger, eller egentlig ganske ofte, at overvåkingen så kallet liksom mangelfull. Man har kanskje skaffet seg liksom veldig flotte, bra systemer, gjort en stor investering, man har satt opp, gjort så godt man kan. Men så viser det seg at overvåkingen ikke tilstrekkelig, og man sitter da med en form for falsk trygghet over systemets tilstand. At man sitter og har overvåking av systemer, men man oppdager rett og slett ikke det som skjer, og alle liksom alle lys er grønne og tomler opp I systemet, men så kan det faktisk pågå angrep samtidig. Ja, etablere sikkerhetsovervåking viktig. Det en liksom kjernedel i motstandsdyktigheten til en virksomhet. Her igjen noen eksempler fra nyere tid. Nortua, sikkert de fleste av dere også fått med dere, hadde en sikkerhetshendelse for ikke så lenge siden.
de ble hacket, produksjonen ble, ble satt på vent. Og da ble det rapportert at når Tua oppdaget dataangrepet tidlig, og mener derfor de fikk begrenset skadeomfang. Igjen sitter ikke jeg på veldig mye mer informasjon, eller som jeg heller ikke kan dele. Men her ser man da at de som har vært utsatt for angrep sier de har overvåkning på plass, og det har hjulpet å begrense skadeomfanget. Det kan for eksempel være i dette tilfellet hvor det var kryptovirus, hvor man da kan oppdage det mens det pågår. Det er ikke sånn at et sånt kryptolokkervirus bare sånn har kryptert alle filene deres. Man, det må liksom jobbe seg gjennom, og da kan man oppdage det for eksempel underveis. Her kan man ha noen eksempler på feilimplementert overvåking. Og da, nå har jeg lagt en liten skisse her med noen sirkler. Hvis man ser for seg at de grønne sirklene de systemene man overvåker, men så får man et angrep som da kommer liksom fra internett, det går gjennom brandmuren. Den har man kanskje satt på overvåking, men dette hovedbrandmuren liksom ut mot internett. Her skjer det sikkert dødsmye eventer, masse hendelser. Det kan være en vanskelig kilde å overvåke og få ut riktig data. Så det at noe passerer her og man ikke liksom melder det som, som et angrep, kan det være god sannsynlighet for. Angrepet treffer da en klient. Kanskje det noen som har gått på en phishing-mail, trykket på en skadelig lenke eller noe sånt, i et subnett som ikke er overvåket. Fra den klienten så går angriperen da etter et serverrack som også da igjen går rundt og ikke treffer switcher eller brandmurer som er internt som er overvåket, og trafikken går derfra igjen og ut på internett igjen da gjennom den hovedbrandmuren hvor det kan igjen vanskelig å avdekke. Så hadde denne hendelsen vært i den maskinen som er et hakk lenger over, så hadde man kanskje sett at det hadde passert mange flere steg som man har overvåkning på plass på. Men hvis den, igjen, hvis man har satt opp overvåkning slik som i det bildet her, så vil et slik angrep som illustrert her være vanskelig å avdekke. Man vil også da sitte og tro man har kontroll, mens det kan skje angrep man rett og slett ikke oppdager. Andre eksempler på feilimplementert er det at man har kanskje ikke hvor lenge man bevarer logger, hvilke systemer man logger på, er ikke tilstrekkelig for det liksom formålet, som gjør da at under et angrep så har man ikke, er kanskje dataen slettet fra gått ut på tid, der systemene som har angrepet er kanskje ikke logget, og den type ting. Det ser vi også veldig mange ganger når vi bistår på instant response, at systemer, veldig typisk det der at man ikke logger lenge nok, da, men også det at det er feil systemer. Vi har også vært med på det siste eksempelet her, at angrepet i seg selv kommer inn og påvirker overvåkingen eller loggene, enten å slette de, manipulere de, og i noen tilfeller også backupen, da, som også kan være brukt som en loggkilde, kan også bli tatt av et angrep, så det er for viktig å påse at man får på plass tilstrekkelige sikkerhetssystemer, også for overvåkingssystemet sitt. Noen konkrete anbefalinger til slutten av dette punktet. Sikkerhetsovervåking krever kontinuerlig arbeid. Det er ikke et sånt skippertak man setter i gang, og så er man ferdig. Dette må jobbes med over tid, og det bør fastsettes en strategi. Man burde overvåke de mest kritiske systemene sine, og de sentrale systemene, der hvor en angriper er mest sannsynlig vil legge igjen spor. Litt sånn typisk fra det forrige eksempelet her, at man mangler systemer, og her burde man da ha jobbet med mer med å finne de riktige systemene å overvåke. Ja,
Men igjen, jobbes med over tid, så man kan også da påse at man legger til nye kritiske systemer etter hvert. Det kan jo være man etablerer nye ting internt, man får opp en ny tjeneste, nye produkter, og da bør også det legges inn I overvåkingen. Litt sånn som jeg nevnte, data bør lages på en sikker måte, og dette må også, overvåkingen må også vurderes I henhold til lover og regler og regulatoriske krav, fordi de kan ofte inneholde sensitiv informasjon. Viktig at det også ikke kan bli påvirket av en angreper. Det har vært mye snakk om det med kritiske systemer, så jeg tenkte jeg skulle gi noen tips også på hvordan gå frem for å velge ut hvilke systemer man bør overvåke. Veldig lurt å begynne med å kartlegge virksomhetens nettverk, systemer og identifisere kritisk data. Det høres kanskje veldig banalt ut, men et nettverkskart, veldig viktig. Man bør også da ha en trafikkflyt mellom systemer og tjenester. Da vil man kunne se om man har sentrale punkter I nettverket enklere, så man kan begynne å ta utgangspunkt I. I tillegg så det ofte at man har en del sikkerhetsmekanismer allerede, IDS, IPS, antivirus og lignende, og dette gode kilder som man kanskje har satt opp smart allerede, og de kan da brukes inn I overvåkingen. Neste punkt, hent inn nødvendig data fra riktige kilder, og her det jo snakk om da å hente den riktige informasjonen. For eksempel, viktig å se hvordan en webserver håndterer en forespørsel, enn å se at forespørselen blir sendt gjennom brandmuren. Det litt sånn tilbake igjen til den skissen jeg hadde, at en brandmur kan være fin og flott, men det den gir ikke all data. Så for eksempel hvis det en webserver man skal overvåke, så må man også se på hvordan webserveren behandler de forespørslene som går mot den. For eksempel da ved å finne faktiske adresser og avsendere, og ikke bare da proxy-brandmur, lastbalansere adresser. Som da et punkt igjen som sier at okay, man må også ha en brandmur, så det et samspill mellom kilder. Videre, lurt å starte med, eller huske på klienter. Dette en veldig, det mange angrep som starter på klienter. Phishing, skadevare, lenker, all verdens ting, og at det treffer det først. Og derfor det viktig å ha inn dette. Igjen, da kan man bruke antivirus, man kan ha altså, user behavior, AD, det mange ting som treffer klienter, men viktig å ha inn disse. En ting som vi erfarer til å være en god måte å finne riktige kilder, at man kan gjøre en slags angrepssimulering. Enten kan man gjøre dette som en stor ordentlig red team øvelse, eller så kan man gjøre det litt mer enkelt, hvor man liksom prater seg gjennom et angrep. Typisk da, hvis man tar et phishing-angrep, ok, hvilke maskiner det sannsynlig at denne treffer, ok, og hvilke systemer vil bli truffet på veien inn som en, altså vil en mail da, passere på veien inn til denne maskinen. Hva vil skje når en bruker klikker da på et vedlegg der, hvilke systemer vi har muligheten for å oppdage dette. Hvilke veier det for en angreper som har fått et fotfeste på en slik maskin til å spre seg videre? Det noen sentrale komponenter der vi må overvåke og se at oh ja, nei, nå prøver denne maskinen å snakke med denne serveren? Det har den aldri gjort før. Dette bør vi kanskje flagge, denne her type ting. Til slutt, viktig ting, altså noe bedre enn ingenting, og viktig å begynne et sted, og så kan man utvide etter hvert. Det gjør det ofte enklere, og ikke liksom, gape over for mye I starten. Begynne med noe som håndterlig, håndfast, og så legge til etter hvert. Ok, yes. Da skal jeg ta over her. Skal jeg ta over helt? Jeg skal få... Sånn, ja. Yes. Der. Yes.
analyse av data jo da vel så viktig som det å samle inn. Når man samler inn denne dataen, så det absolutt mest nytte I etterkant av en hendelse for å forstå hva som da har skjedd. Men med kontinuerlig analyse av denne dataen, så kan man faktisk oppdage hendelsene mer underveis, og oppdage avanserte hendelser I et tidlig stadie og begrense skaden. Dette gjøres I veldig mange tilfeller med automatisk analyse som kan generere varsler, og som da ved for eksempel spesifikke eller unormale hendelser I nettverket. Som Fredrik var mye inne på, det å kunne analysere avvik, det å se at her det klienter som forsøker å snakke med andre med servere den aldri har snakket med og slikt, veldig, veldig nyttig og kan være veldig hjelpsomt for å avdekke angrep. Når man da skal analysere, så det også vel så viktig at man har en god rutine for håndtering og eskalering av disse alarmene for hendelsene. Det her da en veldig sentral del I en hendelseshåndteringsplan, og for da videre hvordan å komme seg på en måte til søyle 4 I NSM sine grunnprinsipper for IKT-sikkerhet. Hvis man ikke har god analyse på plass, så det vanskelig å kunne avgjøre om det en alvorlig hendelse, eller om det et lite avvik, eller å se sammenhengen da, på om det hvor stor hendelse det her faktisk Så, noen anbefalinger på dette at analysearbeidet tidkrevende. Det krever virkelig kompetanse. Både kompetanse om virksomheten og forståelse av hvordan den henger sammen og hvilke systemer som viktige og sentrale der. Men også en god forståelse av trusler og trusselbildet og trusselaktører I verden og mot som da aktuelle for virksomheten. Det må, først og fremst så må man jo avdekke og finne en normal tilstand for dette miljøet. Og det jo noe som kan, det vil jo ta tid for et datasystem å lære seg denne normaltilstanden. Blant annet ser jo vi at noen rutiner og noen hendelser hos kunder skjer jo egentlig bare skjer kanskje en gang I året. Ved hver årsslutt så skjer det noen ting. Og det tar jo da et år mellom hver gang, og det å legge inn det som en normaltilstand vanskelig. Så samarbeid og kartlegge og det å liksom dokumentere og ha kontroll på hva man kan forvente som en normal tilstand, hvilke servere, hvilke klienter skal snakke med, hvilke servere, hvordan forventet, hva man skal ha som en forventet normal tilstand. Det gjør alt det kan gjøre alt dette arbeidet mye raskere og mye bedre. Det også viktig at kompetansen vedlikeholdes og oppdateres etter hvert som virksomheten endres og nye trusler oppstår. Og det da viktig å vie dette mye tid at hvis det skjer endringer I en virksomhet, at det blir gitt informasjon til de som sitter og jobber med overvåkningen, at det ikke blir at de plutselig avdekker og får masse alarmer og masse varsler, fordi det skaper støy og det skaper frustrasjon og det skaper egentlig bare utfordringer og minsker verdien for denne tjenesten. Så gjør man store onboardinger, det oppkjøp, det endringer, fusjoner I virksomheten, så det viktig at det meldes fra til de som gjør overvåkningen, så at de har kontroll på dette, forberedt på at nå kommer det, så da har man den forventningen. Det da også viktig å vie dette mye tid, for når man holder på med analyse aktivt, så det ikke så lett å også finne tid til å lære seg hva annet som skjer I verden. Det tidkrevende arbeid alt sammen her. Og man ikke oppdatert på det, man ikke oppdatert på det nyeste, så kan det være hendelser som går under radaren. Og I dette arbeidet så det også at man må kontinuerlig forbedre alarmene sine og reglene som skal til for å trigge alarmer. Igjen, det naturlige endringer I virksomheter og I trusselbildet. Det kan føre til helt nye behov for helt nye regler. Nye angrepsvektorer, for eksempel nye sårbarheter som blir rapportert.
dette kan trenge nye regler hvis de utnytter andre protokoller som man ikke har kjennskap til eller erfaring med. Det kan angripe, det kan kreve helt nye signaturer fra noen av fra datakildene man har, som da man må passe på at det faktisk genereres regler for at man når det trigges. Og det er også det å passe på at nye datakilder, når nye datakilder kommer inn i virksomheten, hvis man kjøper en ny server, at man både får etablert overvåkning på den, men også at man påser at man har forståelse for hvordan denne kilden fungerer, og hva man skal analysere på den. Og det kan også være en grei ting å ha i bakhodet her, er at etter hvert som man sitter og jobber med disse reglene, så er det viktig at man noen ganger kanskje tar et skritt tilbake og ser at oi, denne regelen støyer veldig mye, og vi får ikke liksom redusert støyen, så kanskje det kan være bedre å gjøre en større endringer og lage en helt ny regel, enn å sitte og bare tune og tweake og tilpasse en eksisterende regel. Men det er igjen, det her er ting som man hele tiden må sitte der og revurdere og jobbe med etter hvert som man får hver hendelse man har og hver gang en alarm trigger. Yes. Videre anbefalinger er at man må ha tydelige rutiner for undersøkelse av disse alarmene. Når en alarm trigger, hva er det man skal undersøke for å få avklart alvorlighetsgraden? Hva trengs? Hvordan vet man om denne hendelsen, hvis det kommer et varsel om at en bruker har skrevet inn feil brukernavnpassord nok ganger til å trigge en alarm, hvordan skal man avdekke om det er et brute force-angrep fra en angriper, eller om det bare er en ansatt som har litt tjukke fingre den dagen, eller akkurat har kommet tilbake igjen fra ferie og ikke helt henger med. Glemt passordet sitt, for eksempel. Det skjer jo jevnlig. Men hvilken informasjon trenger man, og hva skal til for at dette her skaleres som en alvorlig hendelse, eventuelt da over til denne beredskapsplanen og hendelseshåndteringen som man går inn i søyle 4 i NSM sine grunnprinsipper. I mange tilfeller trenger man kanskje å populere inn litt ekstra informasjon, eller man må gjøre noen ekstra søk. Hvilken informasjon? Dette her er liksom såkalte playbooks som det anbefales å dokumentere grundig, og det er viktigere å ha god kontroll på dette og ha god kontroll på hver alarm man har aktivert, enn å bare aktivere en masse regler for å få masse alarmer. Da klarer man ikke å henge med. Det finnes veldig mange verktøy her også som man kan bruke hjelp i analysen, og det kan gjøre arbeidet veldig, veldig mye lettere. Men det er viktig å ikke se seg helt blind på disse verktøyene og på selgere som prøver å selge alt mulig, fordi man burde ha et konkret behov for de verktøyene man vurderer å anskaffe, og forstå hva verktøyet har for en hensikt. Og man burde passe på at det blir integrert godt mot det man allerede har i bruk, sånn at det faktisk har en hensikt, og sånn at det faktisk da vil hjelpe til i virksomhetens arbeid. Og det er også veldig, veldig viktig her at man har et godt miljø og team som hjelper hverandre med i dette arbeidet, og som gjør at man kan sparre og utfordre hverandre når man skal vurdere en regel, hvis man skal vurdere hvordan man skal tilpasse en regel eller hvilke endringer man skal gjøre. Det er ikke noe som, hvis sitter man der og har det bare i sitt eget hode og ikke sparre med noen, så er det fort gjort å se seg litt blind på det. Så det å ha et godt team og miljø er veldig viktig. Siste punkt på NSM sin liste er jo å gjennomføre inntrengningstester. Og dette er veldig viktig. En ting er jo selvfølgelig i totalarbeidet å avdekke sårbarheter og gjennomføre det for å passe på at produkter og ting er sikre. Men det er vel så viktig å gjennomføre inntrengningstester for å teste da disse forsvarsmekanismene og sikkerhetsbarrierene som man har etablert. Og at man da, dette burde da derfor gjøres jevnlig. Det er eneste måten å kunne avdekke feilkonfigureringer både i sårbarhetsskanninger, men også i overvåkning og analysen, og finne ut om man mangler dekning.
en aktiv inntrengningstest vil kunne avdekke, vil kunne hjelpe til med å avdekke om det tjenester eller IP-er som ikke blir skannet. Det kan være servere som man finner ut at man ikke har overvåkning på, eller at man da avdekker at man har feil overvåkning. Og man kan også avdekke på mangler og misforståelser i analysen. Så det viktig at man gjennomfører disse her jevnlig for å påse at det oppdatert. Det også en god måte å forstå og avdekke og avklare hvilke risiko de aktuelle sårbarheter i nettverket faktisk har. Det finns mange sårbarheter her ute for systemer som kan bli rapportert av automatiske skannere og som kan bli og som blir rapportert med at det kommer en ny oppdatering, men det ikke det å oppdatere som nødvendigvis den eneste utbedrelsen. Det kan være at man bare blokkerer tilgang på en port. Man kan ha andre virkemidler i form av IDS og IPS som Fredrik nevnte tidligere, som da vil IDS er jo incident detection system og incident protection. Så da vil man kunne detektere og beskytte. Det vel intrusion detection, men i hvert fall så da kan man ha ting som vil blokkere og beskytte angrepsforsøk som da reduserer risikoen for disse kjente sårbarhetene. Så det å få gjennomført sånne tester, gjennomført disse inntrengningstestene viktig. Det også en veldig god måte for analytikerne å få trent da på analyse av hendelser og også eskaleringsrutinene. Et eksempel her jo igjen da Nortura har vært veldig aktiv og vært veldig flinke til å dele mye informasjon, og de har jo selv uttalt at de øvde faktisk på krisehåndtering i IKT bare et halvt år i forveien eller noen måneder i forveien av hendelsen, og uttaler i hvert fall selv at dette har hjulpet dem med at de reagerte raskt og korrekt og klarte å forhindre mye skade og håndtere dette angrepet relativt raskt. Og det jo det veldig viktig og veldig godt, og noe av det viktigste i verden vi lever i nå. Så noen anbefalinger når det kommer til gjennomføring av disse inntrengningstestene at man burde bruke data fra disse automatiske skannerne for å effektivisere testingen. Hva det som rapportert der? Det noe man kan dra nytte av? Dra nytte av det med å definere opp scope for testen skal være, hvilke sårbarheter kanskje ønsker man å få verifisert faktisk få verifisert risikoen til eller andre ting. Ellers så det da viktig med disse inntrengningstestene som skal teste deteksjon og beredskap. Det jo da veldig viktig at disse inntrengningstestene faktisk skal teste og verifisere at alarmer blir generert for spesifikke hendelser, at man har en forståelse for det. Tilsvarende også går det an å gjennomføre en tilsvarende aktivitet eller en tilsvarende hendelse uten å trigge alarmen. Dette her jo det å avdekke falske negativer, som et stor utfordring i analyse- og overvåkningsbransjen. Da det man, som man kommer inn på neste punkt her, at det er vanskelig å få verifisert en regel 100% i det daglige i et normalt i et nettverk under normal vanlig trafikk, da dette anses som normalen. Og det gjør det jo da da skal det jo forhåpentligvis ikke være noe der, og så lenge man ikke får en alarm så vet man jo ikke helt. Så det viktig at man får testet da både verifisert at alarmen blir generert, men også om det finnes andre veier å gjennomføre tilsvarende aktivitet uten å trigge alarmen. Og dette samspillet her veldig, veldig viktig for alle parter. Det også en veldig god måte, veldig viktig at disse brukes aktivt til å lære og teste analytikerne. I noen tilfeller det smart at man har red team og holder seg helt under radaren og virkelig skal gjøre det i det stille.
Men det viktig at man I ettertid av disse også aktivt I dialog med de som har monitorert. Har de ikke klart å avdekke det, så betyr det ikke at de ikke klarer å avdekke andre angrep, men de trenger hjelp med å forstå hvilke vektorer som brukt her, og hjelp med da hvordan, hvilke regler skulle vært på plass, eller finne ut om det kanskje da var systemer som ikke ble monitorert. Så her det veldig, veldig mange ting som viktig å gå opp I etterkant av en slik inntrengningstest. Og de skal jo da også brukes for å avdekke nye stier og andre blindsoner I overvåkningen. Så det kort og godt disse punktene da, til I NSMs søyle 3 oppdaget. Litt sånn kort oppsummering her at ja, det har jo vært veldig mange angrep I Norge I det siste, og det viser at det høy aktivitet, og det et skjerpet trusselbilde. Så det veldig viktig at alle bedrifter I dag jobber aktivt med sikkerhet. Vi I Vårtskom anbefaler veldig å jobbe etter NSMs grunnprinsipper. Det et veldig godt verktøy, og det setter en god standard og en god mulighet for dialog på tvers mellom bransjer og mellom bedrifter. At man, hvis man bruker de samme ordene, de samme standardene, det samme verktøyet, så det lettere å kunne få avklart hva det som hva det man jobber med, og hvordan man burde jobbe med det. Angrep må oppdages for å kunne håndteres, og da for å oppdage det, så må man ha noe form for overvåkning eller monitorering, og man må ha analyse av dette også. Det kan ikke bare være noe man aktiverer, setter I gang og lar stå på siden. Man må faktisk jobbe med det aktivt. Og det må jo da være rutiner og prosesser for dette på plass underveis. Og her absolutt alt bedre enn ingenting. Ikke frykt å starte smått. Har man en eksponert webapplikasjon som kritisk og viktigste delen for bedriftens virksomhet, så går det fint an å starte å bare monitorere og overvåke og ha regler for den. Og det kan være noe av det viktigste for din virksomhet. Så start smått og heller bygg på etter hvert, men så får man en god forståelse. Så, og Vårtskom vil jo bistå I arbeidet hvis man har noen spørsmål, så det bare å ta kontakt. Så, da var det over igjen til deg, Thomas. Takk for det, Terje. En veldig bra gjennomgang. Skal vi se, da skal jeg dele skjermen min igjen. Da vil jeg bare også benytte anledning til å gjøre folk oppmerksom på at vi har planer om å gjøre flere webinarer, oppfølging på tema NSMs grunnprinsipper for IKT-sikkerhet. Så vi har lagt ut en spørreundersøkelse I webinaret, hvor vi rett og slett interessert I å få innspill på hvilke av de andre pilarene som mest interessante å ta tak I neste webinar. Så for å runde av det hele, så tenkte jeg også å komme en liten oppsummering også, litt I forhold til NSMs grunnprinsipper. Dette jo et sett med prinsipper og tiltak for å beskytte informasjonssystemer mot uautorisert tilgang, skade eller misbruk. Og NSMs grunnprinsipper består av 4 hovedprinsipper, hvor prinsipp 1 kartlegge virksomheten og de prosesser, ressurser og tilganger man har. Prinsipp 2 etablere og ivareta en forsvarlig sikring av informasjonssystemer over tid og ved endringer. Oppdage og fjerne kjente sårbarheter og trusler og etablere sikkerhetsovervåkning. Og det siste, oppdage, kontrollere og minimere skaden ved en sikkerhetshendelse. Så disse 4 prinsippene til sammen ment å gi dere et godt rammeverk til å håndtere dagens trusselbilde, og ikke minst gjøre seg I stand til å håndtere eventuelle sikkerhetshendelser som måtte oppstå. Så
helt til slutt, hvordan kan så Watchcom bistå dere der ute? Hvis man ikke har kommet noe særlig av gårde med å implementere grunnprinsippene og de tiltakene som ligger under de forskjellige grunnprinsippene, så kan en modenhetsanalyse med fokus på NSMs grunnprinsipper være et godt sted å starte for å etablere en baseline for hvordan dere ligger an i forhold til grunnprinsippene. De fleste har vel noen av elementene på plass, men dette er jo da en analyse som går mer systematisk til verks og viser dere hvor dere har gjort noe, hvor dere ligger godt an og hvor man har forbedringspotensialet. Så det er et godt sted å starte. Har man kommet noe i gang, kanskje er godt i gang også, så kan det å vurdere våre managed security services være en god løsning for å avlaste IT-avdelingen og sikkerhetsavdelingen ved å sette ut tjenester som sårbarhetsadministrasjon, endepunktsikring og overvåkning. Dette er tjenester som vi leverer og i tett samarbeid med kundene våre, hvor vi jevnlig rapporterer på funn, på trusselbildet og så videre. Så dette er definitivt tjenester som dere kan nyte godt av og på en måte styrke deres kapasitet innenfor disse ulike områdene. Til slutt, og absolutt ikke minst, gjennomfør jevnlig sikkerhetstester av applikasjoner og IKT-systemer. Vi leverer en rekke forskjellige sikkerhetstester, applikasjonstester, enten det er intern applikasjon eller webapplikasjon, intern og ekstern test, altså en ekstern test er jo gjerne da en penetrasjonstest, en intern test tar man utgangspunkt i at man allerede er på innsiden. Og det går litt tilbake til noe Terje var inne på her, at man kanskje kan bruke noe av den informasjonen man har til å spare litt tid og bli litt mer spisset på hvordan man tester og hva man tester. Og så har vi jo da Red Team-øvelser, som i utgangspunktet da simulerer et angrep, hvor man da faktisk forsøker å bryte forsvarsverket. Og så har man da et Blue Team som skal prøve å forsvare seg mot dette Red Team-laget. Til slutt så vil vi da takke for din deltakelse. Det har blitt sagt i chatten også, men alle presentasjonene, eller begge presentasjonene og opptaket av webinaret vil bli delt i etterkant. Så der vil du da få en e-post med link til både presentasjoner og opptak. Da gjenstår det bare for oss å takke for oppmerksomheten og håper at dere har en fortsatt fin dag. Så ses vi på neste webinar i regi av Thomas, det er kommet inn noen spørsmål her, så hvis vi kan ta og svare opp de, og så hvis det er andre som har flere spørsmål, så er det bare å skrive i chatten. Ja. Jeg har blitt svart opp av vår gode kollega Kristoffer allerede litt her også, men anbefaling til type sårbarhetsskannere. Der er det jo mye, og det er som Fredrik nevnte underveis, veldig avhengig av hva man ønsker å skanne. Tenable, som er vår partner, har jo produkter for det meste. Det finnes open source også, men det definitivt viktigste er at man finner noe som er tilpasset det man ønsker. Da. Har man et behov for nettverk og systemskanninger, eller har man behov for en webapplikasjonsskanning, så er det to forskjellige skannere. I dagens systemer også med mye cloud og containere som hoster veldig mye, så finnes det egne dedikerte skannere som har spesialisert seg på dette. Og det viktigste her mener jeg i hvert fall, og vi, er jo at man bruker litt tid på å finne den som treffer seg selv, og finne ut om man har et behov for å og et ønske om å drifte og håndtere dette selv, eller om man kjøper det som en tjeneste. Så det er jo mye muligheter der også. Da kan man jo få hjelp med konfigurasjonen og få hjelp av noen som har erfaring med å rapportere, og som da jobber aktivt med å rapportere godt. Når det kommer til
overvåkningsverktøy, som det også ble stilt spørsmål om her, så det, der det hav av muligheter. IBM, Cura der og Splunk vel definitivt de to største. Der det jo litt hva man gjør det til og hva behov man har. De to verktøyene jo sånne såkalte CIEM-verktøy som kan hente inn logger og informasjon fra alle mulige kilder, men det krever litt ekstra konfigurasjon og krever en del ekstra jobb i analyse og håndtering. Så i mange tilfeller så kan man komme langt med et EDR-verktøy som kan gjøre som da installerer agenter ute på alle endepunkter og henter ut systeminformasjon om dette. Mange av disse verktøyene har egne portaler som man kan jobbe utifra og gjøre analysen i disse. Men her det veldig, veldig mange, og det forskjellige muligheter. Cybrisen jo noe vi bruker. Det finnes også Palo Alto. De har en helt suite som ganske optimalisert hvis du har mye Palo Alto-utstyr allerede. Og det ja, forskjellige andre alternativer der ute. Veldig avhengig av om man skal ha verktøyet. Skal man ha endepunkt og overvåkning alene, eller ønsker man å gå inn i en mer strategisk at man skal ha CIEM og sånn helhetlig overvåkning totalt sett, så det forskjellige prioriteringer i verktøy også som man burde vurdere. Det også lurt der å se på hvordan verktøyene samhandler, slik at man kan få dynamikk liksom mellom de, så både de eksisterende systemene man har, men også for eksempel hvis man skal både ha en sårbarhetsscanning og et CIEM-verktøy, at disse har muligheten til å ja, koble sammen og aggregere og dele data mellom hverandre. Mm. Så kom det spørsmålet. Soar, var det du skulle videre på, eller hadde du noe? Nei, jeg tenkte også skulle si også det at det jeg ser det kommer mye spørsmål om verktøy og sånn også, og det bra, og det viktig å finne et som passer formålet og fungerer slik man ønsker, men selv om man liksom skaffer seg det beste verktøyet, så må man også jobbe med hvordan man bruker det, og få på liksom kompetansen, optimalisere det, konfigurere det opp, og litt sånn som vi prøvde å illustrere med den der etablere-fasen, at man må gjøre en del mer enn å bare kjøpe inn et verktøy. Du må liksom lage en del planer. Du må tenke gjennom hvordan du setter opp. Du må jobbe med det over tid da, for å få ut alt av verktøyet. Hvis du bare etablerer og henter ut data fra en hovedbrandmur hvor til datatrafikken til 1000 ansatte går gjennom, så det samme hvilket verktøy man egentlig bruker. Det lite verdi i noen av de. Det mye viktigere at man da har riktige datakilder, så det på en måte det som litt å ha i bakhodet her. Og videre så det også vel så viktig at man da jobber aktivt med analysen, at man forstår hvordan verktøyet funker, at man forstår hvordan å bruke verktøyet for å tilpasse og lage nye regler, og at at man har en god måte på det, en god kompetanse på det, da det på en måte alfa og omega i monitorerings- og overvåkningsbiten. Ja, hva som vi mener best, det liksom, altså det som best det avhenger av hvilken situasjon man bruker de og hvordan man har det, men vi kan jo heller si det som at de verktøyene som vi bruker internt selv, og som vi har i de tjenestene vi tilbyr. Vi tilbyr jo både sårbarhetsscanning som tjeneste og overvåkning som tjeneste, og der bruker vi Tenable-svitten for sårbarhetsscanning, og vi bruker IBM Q-radar for CIEM, og Cybereason EDR for EDR-overvåkingen. Så her det et hav av muligheter, og man må finne en leveranse og en tilpassning som passer sitt behov, så det litt vanskelig å si. Men de fleste verktøyene har i all hovedsak de samme mulighetene, så det andre variabler i forhold til kost og litt kost-nytte-vurderinger og sånn som kanskje kan spille mer inn enn bare liksom
om det defineres som best og ikke. Så nei, definisjonen på best er avhengig av mye annet arbeid. Når det kommer til SOAR, så er jo det Security Orchestration Automation Response, altså et verktøy som kan ligge litt oppå de andre verktøyene her og hjelpe til med å håndtere og orkestrere hvordan man skal håndtere alarmer og jobbe med de etter hvert som de genereres, og også ha ticketing-system for håndtering av sårbarhets ved sånne scan-hendelser og ting som avdekket der. Der er det, det er de fleste store leverandørene som jobber med CIEM har dette. IBM har en, Palo Alto har en, Fortinet har en. Der er det igjen mye likt, så der er det litt hvilket lag man vil på. Det finnes også mange open source muligheter der som er gratis. Litt avhengig av teknisk kompetanse vil man sitte der og kode og jobbe med disse integrasjonene til andre verktøy selv, eller vil man litt mer drag and drop og stole på at andre har kontrollen. Og det går også, det er litt forskjell på hvilke integrasjoner som er som eksisterer og som finnes ferdig laget for de forskjellige verktøyene, så det kommer jo litt an på. Og andre arkitektgrunnlag, hvis man trenger, hvis man leverer dette her som en tjeneste utad eller til flere kunder, så trenger man noen form for multitenancy, trenger man fysisk eller virtuell separasjon av data, håndtering av det er jo andre aspekter som kan komme inn da, både når det gjelder SOAR, men også de andre overvåkningsverktøyene. Ja, det, vi kan vel egentlig bare si at kontakt oss, så kan vi se på det sammen. Ja, vi bistår gjerne med det vi kan. Ja. Ok, nå ser jeg Kristoffer skriver noe her. Ja. Ellers så har det ikke kommet noen flere spørsmål som vi ikke har besvart i hvert fall. Nei. Håper vi svarene var tilfredsstillende, at alle har hatt en god morgen. Ja. Yes. Ja. Oppsummerte litt samme. Ja. Yes. Da er det vel egentlig bare for oss å si tusen takk for deltagelsen. Ja. Bra med litt interaksjon også, at vi fikk litt spørsmål på slutten her. Bare beklager at jeg ignorerte det, men jeg sitter på én skjerm, jeg har vanligvis to, men det gikk ikke i dag. Nei, det er ingen skade skjedd. Yes. Ok, ha en fortsatt fin dag. Ha en fin dag. Ha det. Takk for deltagelsen.